Vi var kommet til at varene ble sendt ut. Det er et viktig steg, så det er en viktig ting, så det er et eget steg. Men så er det siste da, det at vi må få betalt for det her, så da tar vi og sender faktura. Lag og send faktura, kan vi skrive. Lag. Send faktura. Og det skjer i økonomiavdelingen, eller ja, regnskapsavdelingen. Økonomiavdeling. For oss å lage og sende fakturaen, så må vi hente ut noe herfra da, så vi henter. Da sitter vi foran skjermen. Så henter vi ut salgsordredata. Kanskje var det mer med leveringsmåte og sånne ting, for at vi skal lage faktura, så vi må ha noe salgsordredata, så leverings- og kundedata. Data. Kundedata, for bare for å finne adressen til kunden og sånn. Ofte så er det jo en egen faktureringsadresse. Sånn som Høgskolen i Molde har jo faktureringsadresse i Oslo. Vi må sende den til Alnabru bort i Oslo. Så vi har kundeinfo, eller kundedata kanskje. Så du henter ut en del ting, og så legger du inn fakturadata. Ting om dato, når det skal være betalingsbetingelsene, og bankkontonummer og sånne ting. Og lag og send faktura, så her er det også et dokument. Fakturadokumentet som skal til kunden, faktura. Så det er et fysisk dokument, enn så lenge, for mange. Det finnes jo elektroniske faktura, e-faktura, som dere sikkert har hjemme, mange i banken, nettbanken, men veldig mange bedrifter, jeg tror det stod i EU nå nettopp som undersøkelse, var 75% av bedriftene bruker fremdeles på e-post eller et dokument som de sender over. Så i Europa da, men i Norge er vi jo kommet ganske langt, så mange bedrifter bruker jo e-faktura, men for vår del nå så tenker vi oss at dette er et dokument. Da var siste steg her er motta betaling. Det er også i økonomiavdelingen, eller regnskapsavdeling, etter som vi kaller, hva vi vil kalle det. Og skal vi se inn, ja, vi hadde en, skal bare tegne på piler inn her og bare så vi ser at for hvert steg så er det to piler, og for den siste da, når du mottar betalingen, da er det å tegne inn et dokument i boka, for det står noe om en sjekk og så videre da, men vi kan tenke oss at det er en betalingsbekreftelse fra banken. Betalingskontoutskrift, rett og slett, fra bank, eller på en annen måte da, fra bank. Det har vi, og så hadde vi tatt det nå på en PC også, og registrert noe her, så vi har inn og ut, eller ut først. Ut, hva trenger vi for å motta betaling? Vi må vel ha salgsordredataene. Her er det fakturadataene. Ja, fakturadataene. Så legger du inn betalingsdata sånn at regnskapssystemet ditt blir oppdatert. Betalingsdata. Data.
gjerningsdåd. Ok. Den var inn. Så jeg har en pil inn her også. Ja, skjønner. Ut og inn. Så det overblikket her, det må dere ha i hodet. Så er det jo mange detaljer i det her. Skal vi se litt på noen av de. Og skal vi se litt om SAP, men det beste er å gjøre det selv da. Så vi skal se, kanskje vise litt av det. Det som vi kan legge merke til her da, det er at det er en viss flyt her også da. Så vi begynner jo med en forespørsel her borte som vi får inn. Og så legger vi inn tilbudsdata her. Og de blir ut. Her ser vi tilbudsdata. Og her legger vi inn salgsordredata, men de blir tatt ut igjen her, og ut igjen her. Og så legger vi til litt ekstra på hvert steg der bortover. Så det er en sånn, den flyter. Så typisk det som er i de her prosessene, at det så legges inn på ett steg, tas ut i neste steg. Inn, ut, så bortover, sånn. Det er hovedprinsippet. Så jeg har forklart det her i detalj nå da, på de her slidene også, som ligger ute. Så der er det enda flere detaljer da. Skal vi ta og se på noen av de, for siden jeg tegner opp noe, så behøver vi ikke å se på alt. Se om det er noe spesielt som er viktig å få med seg. Her er jo det skjemaet, sant? Så det her er øv deg på å fylle inn avdelinger, aktiviteter, dokumenter og informasjonsflyt til fra ERP-systemet. Sånn, så hvis dere hadde tegnet det en gang uten ERP-system, og så tegnet det en gang med ERP-system, spør jeg alltid om på eksamen da. Tegn figuren med, eller ikke alltid begge da, men også forklar hva som går inn og ut av systemet. For det er viktig, og det er også viktig når vi skal gjøre øvelsen da, å ha det her mentale bildet i hodet, ellers så er det lærer ingenting bare av å sitte og taste de her tingene som står her da, for her står det jo veldig detaljert akkurat som forrige gang. Så da er det greit å ha en sånn blank figur gjerne åt med seg, og så kan den bare notere sånn det en føler for selv på hva en syns at den gjør for å få ting inn og ut. Og jeg bruker ikke være noe streng med hva dere har skrevet på her i stort sett, men det som er ganske streng på da, hvis jeg ser at den har gått gjennom en hel sånn salgsprosess uten å få det med at det skal være en salgsordre data noen sted som går inn og ut, eller i innkjøpsprosessen så innkjøpsordren, og i produksjonsprosessen så blir det produksjonsordren. Så en del sånne hovedting må være med, men akkurat sånn at masse detaljer her som ikke er så lett å huske, det skjønner jeg jo. Men hvis dere går gjennom detaljene i hvert fall to ganger, så det er helt sikkert nok til at dere får med de hovedtingene. Her er det som står i boka, den har vi akkurat tatt, som cirka det samme. Da legger vi også merke til at det som quotation data, og her står det bare quotation ut da. Det som legges inn tilbudsdata burde ha stått quotation data ut på en måte, men det står bare quotation ut, så legger du inn salgsordredata, så går ut salgsordredata, så legger du inn litt ekstra, så går du ut salgsordredata, så legger du inn litt ekstra, går du ut salgsordredata, og du henter litt andre ting om shipping og customer data, da, hvor du, så legger du inn fakturadata, så henter du ut fakturadata og legger inn betalingsdata. Så det er informasjonsflyten. Og inni informasjonsflyten så er det jo masse data, og det er dataflyten. Så det her viser veldig godt informasjonsflyten, og hvis vi vet hva en salgsordre er, som vi kan slå opp i boka bakerst med alle de elementene nedover, så vet vi dataflyten, og her oppe så står det avdelingene, så vi vet arbeidsflyten, workflow, her oppe, aktivitetene i arbeidsflyten, og så er det informasjonsflyt, og inni der dataflyten. Så nå har jeg gått gjennom de her da, så her var det aktivitet 1, det var det vi skrev på tabla, det var motta forespørselen, 2 lag og sendt tilbud, og her er det et dokument som viser det første,
kan jeg ta opp øvelsen, for her er jo et kommer fra en eller annen kunde da, kommer det jo inn, skal vi se, her står det, ja, skal vi se, i eksempel i boka, så står det Worldwide Skateboard Distributors øverst her, så det er jo et eller annet firma et eller annet sted, og de sender da en sånn typisk sånn her, to whom it may concern, så de sender gjerne, de ønsker tilbud fra mange dem, så de bare sender ut det her til mange, til den det måtte angå. Så skriver han, mitt navn er Patrick Wilson, jeg er en innkjøpsagent for Worldwide Skateboard Distributors, ja, in Anmore, MI, Miami kanskje. I was looking through your catalog and I would like to receive the quote of the following items. Så her er det som står i boka, så det er papirdokumentet akkurat likt. Skal vi se hva jeg har gjort i øvelsen da. Når dere skal taste inn noe, så skal dere få et sånt tilbudsdokument. Her var vi. Salg i svar. Fristen er neste uke, ja, så... vanlig. Her kommer det steg 1, receive customer inquiry. Her skal dere ikke bruke SAP da på første steget, for her er det bare motta et dokument. Og jeg later som at jeg er kunden da. Receive an inquiry from Bjørn Jæger, who is a purchasing agent of Philly Bikes Incorporated. Og Philly Bikes, det er et sånt selskap, en kunde da. Og det ligger allerede inne i SAP-systemet, data om det. Derfor har det navnet av Philly Bikes. Så hver av dere dere logger på har deres eget sånn Philly Bikes kunde, et eget kundenummer. Og nå skal vi anta at du er Matt Jones da i salgsavdelingen hos Global Bike, så får du en e-post med det dokumentet her. To whom it may concern, her skrev jeg datoen i går. My name is Bjørn Jæger, I'm a purchasing agent at Philly Bikes. Forstår du hva? I was looking through your catalog and I would like to receive a quote on the following items. 5 stykker med Deluxe Touring Bike, burde det kanskje ha stått, det skal i hvert fall være bike. DXTR 1, og så sier alle dere har forskjellig, så skrives jeg sånn der bortover da, for da, men dere må selvfølgelig, jeg ber om tilbud for hver av dere, men jeg lagde ikke ett dokument for hver eneste student. Sant? Så dere bare skjønner at hvis du er 0002, så vil det stå DXTR1 0002. Så jeg ber om å få et tilbud. Det er liksom sett i din katalog at det står at du har sånne svarte sykler. Og nå ønsker jeg å få tilbud på 5 stykker. A quote by email would be ideal. Så det her bare får, det står i øvelsen da, som er delt ut nå, det der dokumentet der. Og da får, later vi som at dere får en her. Og så er det da create and pretend, sier jeg da, at du sender quotation, for vi bare later sånn, vi sender det ikke til noen. Så hva gjør vi her da på steg 2? Ok, vi må jo logge på SAP, la oss gjøre det. SAP. May take some time. Nå kommer brukergrensesnittet opp, og vi skal jo koble oss på server nede i Tyskland. Og da skal vi koble oss på det som SAP kaller klienten da, som er Høgskolen i Molde sin. Og jeg er Bjørn her nå. Selv om jeg logger på som Bjørn, så i det øyeblikket jeg er inne, så er vi helt like som dere da. Bortsett fra at de vet at det er som er logger. Og da kommer de opp akkurat sånn som forrige gang, er standardmenyen. Og vi jobber stort sett bare med det, så altså innkjøp og salg, og det går under logistics hos SAP, og det er produksjon også. Så innkjøp, salg og produksjon, de kjerneprosessene i en bedrift, de ligger alle under logistics. Så forrige gang hadde vi jo material management øverst her. Kanskje skru av lyset der bak, det ene lyset er bare fra den der. Eller er det et eget tavlelys her, vil det gjøre det, eller? Ja, kanskje det er det. Ja, det skal vi se nå. Sånn er det, kanskje bedre.
Så her er det utrolig mange menyer nedover, så vi går, men vi går på salg og distribusjon, sales and distribution, og her er det mange ting vi kan gjøre innenfor det. Vi kan legge nye masterdata hvis vi for eksempel fikk en ny kunde eller noe, men alt det er gjort nå for oss, salgstøtte og så videre, men vi skal inn på salg, og vi skal da lage et tilbud her på quotation, for vi har steg 2, og da ser vi kan create, change, display. Så vi kan lage et tilbud, vi kan endre det og displaye det. Og igjen så legger vi merke til at det er liksom en som mangler, hva det er? Delete, ja, finnes ikke. Det er irriterende, hvis man har laget et tilbud så blir det liggende inni der. Men sånn er det. Så på alle menyene, sant? Hvis det går her på, ja, hvis du gikk på en ordre for eksempel her, create, change, display. Det er ingen delete, så lag den ordre senere. Kan slette merke hvilken som helst ordre. Nei, du kan sette sånn, ja, slette merke, eller ja, depreciated, eller kan kalle det, eller obsolete, men det er liksom, men det er i prinsippet mulig å slette ting også da, hvis du er skikkelig sånn, har rettigheter til det, og du vet hva du gjør. Men det er mange grunner til at det ikke er lov å slette ting da, men det kan vi komme tilbake til. For at alt henger jo sammen bak her da, sånn at det er ikke så lett å slette. Men vi skulle altså lage et tilbud, vi på steg 2 der, og så nå sitter vi akkurat sånn her, nå sitter jeg foran skjermen, skulle lage et tilbud. Sitt der, og da må jeg ta opp den her sals manager eller noe sånt, og så tar jeg opp den her, og da kommer det opp quotation type, hvilken type tilbud er det, og så har jeg jo skrevet inn her da, men du kan se her hvilke som finnes, så det er mange, for det er ulike typer tilbud, bindende tilbud og bare sånn uforpliktende tilbud og så videre, men vi tar den her QT quotation. Og dette er et kjempestort firma da, så du må si hvilken del av firmaet du sitter inne i. Organizational data står det. Og det spør jeg litt om nedover her da, hvilken type data har du fylt i nå? Er det transaksjonsdata, eller er det organisasjonsdata, eller er det masterdata? For at nå driver vi å fylle inn masse her, og det er bare tre typer data i et sånt her system. Så det spør jeg litt om, bare sånn at vi skal få noen eksempler på de her tingene. Nå må jeg se her da. Så nå sitter jeg i USA da, siden det selskapet her er konfigurert inn i SAP-systemet, så må jeg bruke det som jeg er, og nå sitter jeg i USA da på salgsorganisasjonen, vi kan også se hvilke vi har tilgjengelig. Vi har i Tyskland, nord og sør, og så har vi US East and US West, men jeg er på østsiden da i Miami egentlig, det vet jeg. Og da er på distribution channel, kan vi også se her, hva har vi å velge? Ja, vi har bare en, det er wholesale. Så i Miami så har de bare, de selger ikke sånn detail, altså over disk da, selger bare til, hva det heter, grossister. Wholesale, division, er det veldig her da, accessories, bicycles, skal vi ha, for vi selger bicycles. Og da kunne vi ha fylt ut mer nedover her, men det gjør vi ikke, det holder nå. Da kan vi spørre, hvilken type data kan det her være da? Jeg fyller inn her. Inni denne her inni her nå, så er det bare tre typer data inni her da. Data, da, og det er enten, organisasjonsdata, org-data, ellers er det masterdata, data, eller så er det transaksjonsdata. Det står i kapittel 2, så jeg nevnte det da, forklart. Og nå når jeg sitter her nå foran skjermen, så fyller jeg inn det her, og da er det, ja, det står jo over der også, egentlig hvis vi ser, stirrer veldig på det, så ser det så organizational data. Ok, det er noen som har lagt inn det her da, fra før, så det er når vi oppretter avdelingen borte i Miami og sånn, så var det en eller annen ERP-konsulent
antageligvis, som gikk inn og så definerte han at UE00 skulle bety US East, hva det stod for, US East, ja, og det vet, husker jeg da, at det er Miami, den her, jeg sitter og jobber nå nå. Greit, så må vi svare på, og da trykker vi, skal vi se om vi skal create with reference, en klikk, nei, vi bare presser enter, og da kommer det opp det skjermbildet her, som nå skal jeg lage et tilbud da. Da kommer det opp et skjermbilde her, vi ser masse informasjon, quotation her, verdi 0, sold to party, ship to party, innkjøps PO number, PO date, og så mange sånne faner bortover her da. Så det er en jungel, men det er ikke så mye vi skal fylle inn da, det, men sold to party, hva det kan være. Sold to party. Noen som skal party. En partner da, sold to en eller annen partner, og det er... Hvem er det? Kunden, ja. Og da må jeg gå her da, sold to party, så ser jeg her. Og jeg fikk inn et forespørsel fra Philly Bikes. Så det er kunden, og det er en som jeg har sagt nå i sånn standardoppsett, så den kunden har jeg registrert fra før. Så jeg fikk inn denne forespørselen, ok, så sier jeg, åja, Philly Bikes, ja, det har jeg jo fått fra før. Så da må jeg gå inn her og så skrive Philly Bikes, men selvfølgelig SAP så er det et nummer, så da må jeg finne det nummeret da. Og da har jeg sagt at dere skal gjøre det på følgende måte, at du søker det opp. Og la meg gjøre det akkurat sånn som jeg skriver her da. This is a number, ja, look this up in SAP, by clicking sort of, you enter the, your 3-digit number, ok, så so search term, nå har jeg lagt inn sånn da at, hvis jeg da for eksempel har 0001, dere fikk jo alle et unikt nummer etter IB430, sant, men 0001 var ingen som brukte, så det kan jeg skrive her, bruker jeg det, så hvis jeg gjør det, trykker på det, oi, så kommer det på en lang liste, men da kommer altså alle kundene til, som jeg tilhører med, alle mine kunder, som allerede er registrert her i Masterdata. Og nå skal jeg se nedover om jeg finner Philly Bikes da. Name, der er den, og den har nummer 3001, og det ligger i Philadelphia, ser du, og så videre, det er et spørsmål med, for å se om jeg... Jo, jeg har faktisk skrevet adressa her, Philadelphia. For den lagde jeg bare den der, men det var bra. Ok, 3001, skrives nummeret der. Ship to party, det er det samme, så det behøver vi ikke fylle ut. Og så står det purchase order number. Nå holder jeg jo med salg, hva skal jeg skrive her? Så lurer jeg, kan jeg treffe F1 og trykke på hjelp, se hva han mener. Customer purchase order number, ok. Men det vet vi ikke enda, for det her er jo en lag å sende tilbudet, så vi har ikke fått nok innkjøpsorder enda, så vi skal ikke fylle ut det. Vi sender det over her da. Så det skal vi ikke in the item of your, ja. Så vi går ned hit. Så vi valgte den, ja, den vi skulle sørre, purchase order number, det vet vi ikke enda, det er senere når vi, hvis vi får en innkjøpsordre, så må vi knytte den til tilbudet, men vi ønsker i hvert fall et tilbud om noe. Og hva er det tilbudet, da må vi se her, hva var det han ønsket tilbudet om? Deluxe Touring Bike, 5 stykker, og det hadde nummer DXTR1, altså 001 for meg da. Jeg tidligere kunne skrevet det rett inn, men jeg søker etter det bare for ikke å få. Så jeg skriver DXTR1001 for meg, for eksempel. Og da ser vi, oi, jeg har jo mange sånne DXTR1001.
Men jeg må huske å ta den som ligger på lagret da, i den som er den salgsorganisasjonen jeg sitter hos, UE00, altså i Miami. Det, sånn er det. Ok. Og hvor mange var det? Order quantity. Jeg sjekker her da. Quantity 5 er det ønsket tilbud på. Ethereum search, ja, det har vi gjort. Bare prøve å følge det her litt nå, sånn at vi select deluxe touring bike, ja. No, you material number bike is order quantity. Ok, og så nå så har jeg jo skrevet inn noe her, ikke sant? Jeg skrev inn materialnummeret, antall. Hvis jeg presser enter nå, så ser jeg om SAP skal finne, begynner å sjekke hva er det jeg skrevet inn. Så skrev jeg, oi, jeg hadde jo skrevet inn det, og det item jeg hadde første linja, men den kaller alltid 10, og det 5, og det EA. Så hold over, da. Ja, det er bare SU. EA, det betyr each, så det er stykk også på norsk. Og description, det looks touring bike back. Han fylte inn. Så ser vi her oppe, han fylte inn adresse, og så han skrev net value, og begynte å fylte inn masse rart her nå, plutselig. Bare for å trykke enter, så ser vi. Og så har jeg spurt noen spørsmål her da, nedover. Hvordan type data er det her da? Nå skriver jeg inn et materialnummer eller et produkt. Så alle produktene, hvordan er det? Er det organisasjonsdata? Ja eller nei? Nei. Er det masse data? Ja. Sånn, for det er produktene våre, kundene våre og sånne ting, så materialet er altså masterdata. Så der er jeg hentet frem, men så går jeg hit og da står det, hva er det her? Order quantity. Hvor mange har jeg bestilt i det organisasjonsdata? Antallet er bestilt? Nei. Er det masterdata? Nei. Er det transaksjonsdata? Ja, for det er unikt akkurat for denne transaksjonen da, som jeg holdt på å bygge opp. Jeg skal prøve å lage et salg her nå. Så det er unikt for bare dette salget, dette tilbudet. Men selvfølgelig, det her materialet kunne ha blitt solgt mange ganger da, sånn at derfor er det masterdata det ligger der. Produkter kan bli solgt eller gi tilbud på eller gjøre mye rart med det materialet, så det er masterdata. Men akkurat selve en del ting her som er transaksjonsdata, det er den unik, dato er unik, og det er en del ting som er unik for akkurat det her tilbudet. Og det er transaksjonsdataene. Og så spør jeg litt nedover, hva er verdien for hele denne her tilbudet da? Og da ser vi det står øverst. Så må fylle ut litt sånn spørsmål og bare lete litt på skjermen. Det var vel stort sett det vi skal gjøre her. Vi kan klikke. Det er også på alle de menyene så sånn at du kan vanligvis ber du kanskje om tilbud om flere enn bare en ting da. Så du har masse linjer nedover. Så når du velger en linje så klikker vi borterst der, ser vi oppe i gul, det har jeg skrevet nå. Og når du har gjort det, så kan du gå på her om greiene som står her nede da. Her står det masse detaljinformasjon du kan få om hver linje. Tilgjengelighet, for eksempel, display availability, er det noe på lagraden? Item conditions, og det er den jeg viser her nå da. For å se på item conditions, det er dollartegn, så det er noe med priser. Jeg tenkte, ok, jeg kan se litt her, oi. Oh yes, her kommer masse data opp om prisene. Nå kan vi se her da at prisene er $3,000. Vi hadde jo 5 stykker, så det ble 15,000 totalt. 3 ganger 5 er 15, det stemmer. Så gross value, det er også 3,000. Ingenting i avslag. Og så videre, grunnlag for rabatt er 3,000. Nettoverdi blir 3,000. Netto er totalt 3,000. Ingen cash discount. Internprisen 1400, så det er det som er internprisen, det er det det koster meg da, kan du si. Her står det hva det koster meg. 3000 minus 1400 blir 1600, så det som står her standard USA bid, det er egentlig profitten. Så hvis du får et tilslag på det her tilbudet ditt, så tjener du 1600. Yes.
Så det var bare for å se litt at vi får sånn informasjon. Skal vi se nå. Og det var vel det vi skulle gjøre. Kan gå ut og nei, da ta back og komme tilbake igjen. Og da ser vi, ok, vi er egentlig fornøyd med det her, til det her quotation da, så kan vi lagre det. Vi ser her nå hvor vi er nede. Tilbudsdata skal legges inn her. Så nå har jeg tatt og hentet opp en del data, sitter og ser på det på skjermen, tenker ok, jeg er fornøyd. Så jeg trykker her på lagre nå. Da vil alle andre i bedriften og dere kan se hverandre sitt og gå inn og studere alle de her tilbudene som ligger der hvis dere har lyst. Så jeg trykker på save. Oi. Incomplete. Edit. Hva er det jeg glemte nå? Quotation valid. Og jeg glemte å legge inn hvor lenge er tilbudet gyldig til. Sånn, for det er et bindet tilbud her, så jeg er nødt til å legge inn det. Det står i handouten, jeg bare hopper over det. Så det står her at dere må legge det inn. Og det er, her står det valid from, valid to. Hvor lenge skal vi la det være gyldig? Det er hipp som happ da. Men i hvert fall ikke i går, for å si det sånn. Det må være i fremtiden. Jeg tror jeg skal ha 4 dager her. Valid to. Jeg kjører opp til nå. Skal vi se. In order to material column, the product is on. Enter. Ok, la meg ta opp dukken. Search term, det har jeg gjort. Nå bare ser jeg i øvelsen og ser om jeg har lagt inn der valid to. Skal den ligge da? Kanskje jeg har kuttet det ut, håper jeg. Kanskje det er datt ut. Ja, ok. Jeg skal leide inn her da. Så fill back, sin item. Først kan vi ta in the header, in the header, set valid to, and then add valid to, hva vi skal ta, 14 dager, noe sånt, 14 days from today. Skal jeg laste opp øvelsen på nytt, for den som ligger ute nå, den hadde ikke med den linja der. Den må ha dott ut. Ok, så jeg går inn her. I dag er altså 24, 14 dager. Enklest bare gå to hakk ned. 7. Da har jeg fylt inn den, og så trykker jeg lagre. Og da står det quotation, altså tilbudet får et nummer på det dokumentet. Trykker lagre, så det ligger inni her nå. Det er jo ikke egentlig et dokument, men det er lagret som en samling informasjon med et eget nummer. Og den bruker jeg dobbeltklikke på, for da kan jeg kopiere det sånn. For det må dere gjøre. Kopiere det, og så lime det inn i det dere skal sende inn. Hver gang, for nå er plutselig meldingen borte, og det er så irriterende da, av og til, hvis dere er litt kjapp, forsvinner, det går an å finne det frem igjen, sant, så, men det, ja, det går an lett, men det enkleste er å kopiere det som man har det, så skal vi se i øvelsen da, så spør jeg at du hadde lagret det, står i øvelsen da, bare ikke notere det, bare for, jeg skal ikke gå gjennom hele her nå, men, skal vi se, hvis du går ned til, der, what is the number of the quotation you created? Det er den der quotation, bare lime det inn sånn. Så står det, gå ut av det greiene her, og så gå tilbake til, så for nå er vi på en måte
ferdig med å få lagret det dokumentet da. Så nå har jeg laget det, men så står det å sende tilbudet. Så nå har jeg laget det, ligger jo inne i ERP-systemet, og jeg har lyst til å få sendt det til denne kunden. Og i hvert fall første gang jeg satt med her, så var jeg så irritert. Det var liksom, kan vi ikke få ut de dokumentene da? Det var litt kjekt å ha de, men det er liksom ikke lagt opp til å skrive ting nå i det undervisningsoppsettet vi har. Serveren står i Tyskland, og det er mange som bruker det og så videre, men det er ikke så vanskelig å få det til. Men la oss først gå ut, så gjør jeg sånn. Og da er vi tilbake til startmenyen, og så har jeg lagt inn da preview and copy quotation document to pretend to send it. Og hvordan kan vi gjøre det da? Jeg kunne jo ha satt det opp sånn at alle fikk de folk, men det vet jeg ikke hvordan jeg gjør. Jeg bare satt og så litt inn i her og sa ok, her kan vi få skrevet det ut ved at hver av oss bare går inn og så endrer litt på det her tilbudsdokumentet som er lagret da. Så vi ser vi går inn på Logistics Sales Quotation Change. Så jeg går inn her på Logistics Sales, og det var salg, og det var tilbud jeg holdt på med, men nå har jeg jo laget et, så det skal jeg ikke gjøre, men jeg skal endre det som jeg hadde laget fra før, change, og da sprette opp, hvis du nettopp har jobbet med det da, så sprette opp det akkurat det nummeret som du hadde automatisk. Det er veldig fint. Ok, så det har jeg lyst til å se på. Ok, her kommer det som jeg lagde i stedet. Datoen 7.11. ja, og det som amerikansk dato. Så alt ser greit ut, men nå skal jeg prøve å skrive det ut, og da var det go to, eller var det extras. Her er det noe output. Her kan vi ta header. Kan vi ta print preview, skal vi se om det virker. Nei, no output. For det er ikke satt opp, så jeg må ta extras, output, header, edit. Og så output, hva er det vi skal skrive ut for noe, og da kommer det output type, og da var velg den første. Det står i handouten da, hvor vi skal skrive det, print, fax, telex, elektronisk data, alt mulig rart du kan velge, men vi skal print. Og så må du bare gå tilbake, tror jeg. Ja. Men så må det stå hvordan, hvor skal vi sende det, skriver et eller annet sted. Og da står det også om du kan velge blant disk output device med, ja. Så jeg bare valgte den første der, og det virket fint. Og så tok jeg print immediately. Så går vi tilbake. Og ja, der er vel alt i orden, jeg tror i hvert fall. Så tror jeg det var bare å gå tilbake, takk til. Og nå skal jeg prøve en gang til da. Extras, output, header, print preview. Så der kommer det. Står det med et firma, IDS Holding. Det har ikke vært å, går an å endre den logoen da. Så kommer det opp det her, tilbud. Company, Philly Bikes. Og dato og så videre. We deliver according to the following condition. Terms of payment og bla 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 og så videre. 15.000. 5 stykker deluxe touring bike. Final amount 15.000. Og det her tar dere da kopier på skjermen. Alt print screen på tastaturet eller denne snipping tool. Det er utrolig bra. Ligger på alle datamaskinene. Hvis dere ikke har det, det er gratis, tror jeg. Bare last ned på deres egen. Snipping tool. Det er bare, kommer det opp automatisk et sånt kryss, og da bare velger du, for eksempel her, nå er det kopiert, så bare lim inn i Word-dokumentet, hvor det står, bla bla bla, alt det her jeg sa nå, lim inn, her har jeg gjort det en gang, gjør det en gang til, ta det bort, sånn, gjør sånn, paste it, så kommer det inn. Så det skal egentlig da, selvfølgelig sendes til kunden, på et eller annet vis. Jeg lagde vedlegg på en e-post eller noe. Men jeg sier bare, lim det bare inn i besvarelsen deres nå. Make a screenshot of the document and paste it into your hand-in. Og sånn, no, I don't want to save it, for nå har jeg lagret det. Jeg kan ta tilbake det gamle, for det var litt finere. La inn et svar til, eller jeg tror jeg må, ja, vi får se, her var den, her skal jeg ut,
ikke jeg legger inn svaren til dere nå, for jeg må oppgradere. Ok, sånn er det. Da var vi ferdige. Da har jeg fått skrevet ut og gjort det her, og lat som jeg sender et tilbud. Så nå er vi ferdige med det steg 2. Og sånn fortsetter jeg nedover da, så jeg trykker meg ikke gjennom hele. Og det, nå tok det jo litt tid før vi skulle inn og skrive det ut og så videre, men det er egentlig bare å følge den videre nå nedover og svare på de spørsmålene. Det er ikke så veldig mange. Så skal vi se om det er noen artige spør noe her da. Hvor mange har du på lager for eksempel? Skal vi ta det, vi rekker akkurat det for pause. For det er jo noe typisk når du sitter på salg da, og har lyst til å selge noe, så lurer du litt på, har jeg det på lager eller ikke? Så i SAP så er det selvfølgelig mange måter å sjekke det på, men vi kan ta en, gå ut den her nå. Save data first. Okay. Tror jeg skrev yes på det, sånn at det lagres, så neste gang jeg går inn her nå, så nå lagrer jeg det, så går jeg inn en gang til på det, og da kan jeg gå rett på den her, nei, først må jeg gå inn på dokumentet. Nå lagrer jeg det jo etter at jeg lagt inn det utskriftsgreiene. Så nå skal jeg kunne gå rett på print preview. Nå har jeg nå kommer den automatisk. Nå har jeg lagret det. Den endringen jeg gjorde med å få lagt til skriveren. Ok, men hva var det sånn nå da? Jo, hvis jeg har lyst til å se hva som er på lager for det her dokumentet da. Lager, det er material management, altså det med å styre med alle produktene våre. Det er sikkert noen greier her, ja. Inventory management, lagerstyring, environment, stock. Da er det mange måter da å få se på de lagergreiene på. Den vanligste stock overview eller stock requirement list. Det er utrolig mye brukt i de her to da. Så jeg tror jeg skrev stock overview nå i oppgaven bare for å si, og da hadde vi et produkt her, DXTR1001 av det. Husker noe av dem, du kunne ha søkt etter det der borte da. Og så kan vi oppgi mer nedover her, men hvis vi bare oppgir produkter, kan vi prøve å søke på det, se hva som skjer, om jeg må oppgi mer. Nei, oi, her kom det en liste her nå. Hva som står her da, skal vi se. I Tyskland, på den avdelingen, så står det i av Plant Heidelberg, der ligger det på ferdigvarelagret, der ligger det 120 stykker, står 120.000, det er litt sånn kryptisk, men det betyr 120 stykker på, i Tyskland. Så går jeg videre i USA da, så står det i Dallas, der på ferdigvarelagret ligger det 250 stykker. Men jeg sitter på MI00, det står i øvelsen da, så er jeg der og prøver å selge noe, for det her er prøver å selge noe fra det her ferdigvarelagret. Og her ligger det 60, og jeg skulle selge 5, så det er i hvert fall mer enn nok på lager. Totalt så har jeg det i hele verden, 430 av de her syklene på lager. Men det kan jo hende da, hvis noen av dere, for alle vi er litt forskjellige, det er noe jeg har brukt før det her systemet, så hvis dere kommer til, og dere går inn her nå, så ser oi, det er mindre enn 5. Da vil ikke resten av øvelsen virke, for du får ikke lov å selge noe hvis det ikke er på lager. Sant? Så hva man gjør da? Da må gå tilbake til forrige øvelse, innkjøp, og så kjøp inn et sånt produkt. Og så legge det på det rette lagret, og så selge det igjen. Du kan ikke kjøpe et annet lag? Jo. Jeg prøvde bare å flytte det, men ja. Det går mange ting som går an da, så, men jeg skrev contact the teacher, så jeg har en sånn shortcut, en sånn snar måte hvor jeg bare går inn og så skriver, nå har jeg plutselig 50 på lager, og det er litt dårlig gjort, for det skal jo, ja, for regnskap og sånn da, så er det litt, det er ikke bra å plutselig få en sånn, plutselig har du noe på lager da, så det jeg burde ha gjort, det å si til dere at nå skal dere kjøre øvelse 1, eller den forrige innkjøpsøvelsen da, kjøp inn det her, men det er jo å ta litt tid. Men i de andre kurser da, og masteren, så er det omtrent akkurat det samme, så det her bare, det må de kjøpe din da, hvis det er for lite, og så videre. Og legg det på rett avdeling, av og til noen kjøper inn, så lagt det på feil avdeling, så mulig, og finner ikke igjen. Så, men greit, men her kan dere få se lagerstatus, i hvert fall.
Sånn. Nå tar vi en pause, og så er det ikke så mye til etterpå. Vi blir ikke holdt på en hel time til. Din hjemmekatalog, eller på C? Ja, for det har jeg sikkert ikke, det kan jeg ikke, eller er det... Når du logger på, så får du vel, hvis du ser her da, nå, her er jo Word på meg da, så tar jeg File, og så Save As, og da kommer det opp alle mulige kataloger, hvis du går på computer da. Ja. Så da kan du ta på C, der tror jeg du har lov å lagre. Det er jo, for at det, ja. Og da kan du laste han opp på fronter etterpå, men han forsvinner jo, han ligger bare, ja, det er litt dumt. Jeg lurer på hva som egentlig... Nei, på frontet kan du ikke lagre den direkte, for det er jo i Oslo eller hvor det er. Ja, det var det jeg tenkte, at den teit hvis den skulle komme på. Men du kan lagre den på din hjemmekatalog, så du går på computer her, og så kommer det opp en liste over steder du kan lagre det. Og her står det jo min jeger, for eksempel, men på din så står det studd etter annet, kanskje. Og da klikker du på det, og da kommer alle katalogene dine opp. Du kan legge det bare på den øverste, eller om du lager en egen katalog. Jeg har jo kurs da, og så her ligger mine ting. Så det kan du lagre der hvor du vil da. Og så etterpå så går du inn på samme katalogen, henter det opp i fronten. Men du kan jo også lage det bare på desktopen, eller på det som foreslås her, skal vi se, nå har vi den. Ja, på C er det jo mange noen som veier. Se, jeg tror det går bra. Nå skal jeg se om her står det jo ljus. Finne det igjen, jeg tenker. Ja. Jeg lurte på hvor vi havna det han var. Det er akkurat. Det er litt irriterende det her. Jeg prøvde å se på fronten hva. Ofte tar jeg det opp igjen da. Og da ligger jo i Word forrige, og da kan du få se hvor det ligger igjen. Men skal vi se. Så du lagrer det helt øverst da i hvert fall. Nå burde du gå an og lagre det. Ja, jeg fikk i hvert fall lov da, og da skal det ligge her på C nå, skal vi se. Computer, C, der ligger det, ja, helt ja. Øverst. Nei, du får bare komme, bare gjerne innom og spørre hvis det er, eller sende en e-post. Hvis det er her, så kan jeg komme ned på labben hvis dere har noe problem. Mm. Ja. Da vet man hvordan man har det.